I lokale Facebook-grupper koker det rundt tema sykkeltyverier. Hvem er det egentlig som stjeler disse syklene? Hva slags sykler blir stjålet? Hvor ender disse syklene opp? Og hva skal man gjøre hvis sykkelen først blir stjålet? Vi tok en prat med politikontakt Solveig i Øst politidistrikt. For vår del, sånn anmeldelsesmessig, så ser vi egentlig ingen økning. Men vi har jo fått med oss hva som skjer i disse gruppene, hva skjer på Langhus, hva skjer i Kolbotn og så videre, og ser at det er veldig mye sykkeltyverier. Og det er oppegår ikke unikt sånn sett, det er det over hele linja, hele Follo. Men det blir jo ikke anmeldt. Alt blir jo ikke anmeldt, for da hadde vi sett det på statistikken. For det å skrive det på Facebook, det kan jo være at jungeltelegrafen sprer seg og at sykkelen dukker opp, men det er ikke det samme som å anmelde det. Og problemet er jo at hvis da politiet finner sykkelen din hos en tyv eller slengende i en grøft, så vil ikke vi klare å finne tilbake at det er du som eier den sykkelen. Hvis ikke det er anmeldt med rammenummer. Det stjeles veldig dyre sykler noen ganger, og de stjeles ofte i vinningshensikt. Det vil si at de stjeles for å selges, enten hele eller i deler. Så de kan fort dukke opp på Finn. Og så har vi mer sånn vanlige sykler i normal prisklasse, som kanskje mer stjeles som et framkomstmiddel. Komme seg fra A til B, og der blir sykkelen dumpa. Men det jeg vet er at det dukker opp veldig mye sykler rundt omkring i Follo. Hver dag vi får henvendelser fra publikum. Politipatruljen er ute, av og til ransaker vi hjemme hos noen og finner til dels mye sykler, men det er jo litt, problemet er jo at vi vil aldri kunne bevise at de er stjålet, fordi det ikke er anmeldt. Så mitt råd da, til folk som sykler rundt i Follo, hvis du blir frastjålet sykkelen din, så anmeld det. Selv om anmeldelsen blir henlagt, så vil rammenummer være registrert hos oss, og hvis sykkelen din dukker opp etter et år, to, så vil det komme opp at den faktisk er stjålet, og hvem som eier den. Jeg opplevde det selv med min egen sykkel. Den ble funnet etter et halvannet år i Oslo, av en politipatrulje. Så det er mulig, men det forutsetter at man har rammenummeret på sykkelen sin, og ikke bare merke. For det er veldig mange DBS, herre- og damesykler rundt omkring, og det blir umulig å bevise at det er din sykkel. Så ta, når du kjøper deg en sykkel, ta bilde av sykkelen, ta bilde av rammenummeret, skriv det ned. Gjerne registrer deg i et sykkelregister. Husk å låse sykkelen din, alltid. Parker den gjerne på et sted som er litt trafikert, der det vil vises, det vil skille seg litt ut hvis uvedkommende tukler med den, rett og slett. Man kan jo ta av en vital del, setet. Kan noen sykler hvordan ta pedalene. Altså man bør jo låse den hjemme også. Man ser jo at sykler blir stjålet rett utenfor utgangsdøra. Selv om det også forsvinner veldig mye sykler fra offentlig sted, type togstasjon, der forsvinner mye sykler. Men man bør jo låse dem inn. Bod, garasje er fint, så det ikke er synlig.